God morgen, her dere fra Samegel. Ja, det er blitt fredag, og dere ser det ligger noe sånn småskott der rundt. Men den kommer nok til å forsvinne, og det kommer til å være skyfri himmel. Temperaturen kommer ligge på rundt den 24, og vinden kan komme opp på det verste fallet 14 meter i sekund. Ha en riktig god fredag, folkens, og snakkes vi i morgen. Hei, hei. Ja, takk Ove. God helg til deg også. Her er det varslet 31 i dag. Det er jo en bra temperatur. Men om en uke er det varslet 37, det er jo i meste laget da. Så det er vi ikke så veldig begeistret for. Men, vi har en AC, så det skal vel gå. Ja, det er pride. Det var mye diskusjon om pride. Sånn er. Ingen homoseksuelle har noensinne plagt meg, men akkurat Preit, de normaliserer jo denne kjønnslemlestningen til han Espen, den berykta Espen. Det er jo ikke så bra. Men på en annen side, så har nå Preit blitt en religionskamp. Kamp mot begge religionene. Og det er en ting vi virkelig ønsker, det er å bli kvitt begge religionene. Ikke bare islam, men også kristendom. Det er så fordømmende og... Nei, legg ned statskirken, bli kvitt alle religionene, og ikke del penger ut til å støtte religiøs virksomhet i det hele tatt, og ha en riktig god helg.